I'm Jonathan from Spotify. I hope you enjoy listening to my voice as much as I do. You'll be able to watch the skit you actually want to watch in a couple of minutes when I'm done satisfying my own ego and annoying you. However, when I'm finished talking, you'll be exposed to some really annoying adverts. I'll be right back after the next skit. Cheers for listening. Folkevalgt russepresident ved Trondheim katedralskole ved demokratisk valg. Alle tredjeklasselever. Kjære alle sammen. Flott å se at så mange vil ha møtt opp i dag. Det betyr mye for oss alle. Tidligere har russerevyen gått mye til å gjøre narr av andre skoler. Men i år er det annerledes. I år vil vi gjerne hedre minnet til to andre skoler som har vært gode nemesiser for katta de siste årene. Strinda og Adolf Øyen. Adolf Øyen, tidligere kattaelev, ble født i 1849. Han er kjent både som industrimann og som velgjører. I 1976 tok det tidligere Trondheim økonomiske gymnas hans navn og ble Adolf Øyen gymnas. Det triste året 2009 vedtok fylkeskommunen at Adolf Øyen skulle slå sammen med den mindre ærefulle naboen Gerhard Schjøller og bli Tora Storm. Vi på katta sender varme tanker til dere alle. Bygdeskolen Strinda ble etablert mens Strinda fortsatt var en egen kommune i 1933. De leide lenge lokaler fra Gerhard Schjønning, men i 1955 fikk de et eget bygg på Tyholt. I 1977 ble det eget gymnas. De fikk egen kantine og eget bibliotek! Dessverre vil også Strinda bli fratatt deler av sitt veloppbygde sosserykte. Når den skal slås sammen med den mindre hippe Lavian. Og en gjeng fra helse og sosial på Brundal. Vi følger med dere også. Vi på katta kommer oppriktig til å savne de her to skolene. Hvem skal nå gjøre narr av oss i russetida? Og ikke minst, hva slags temadager skal vi bruke når Strinda-tema ikke lenger kan brukes? Altså, nå må dere for all del ikke misforstå. Vi på katta, vi blir gjort nær av alle skolene. Så vi trenger ikke være redde for å ikke få den oppmerksomheten vi er vant til. Det vi er redd for, er at kvaliteten skal bli dårligere. På katta setter vi kvalitet over kvantitet. Derfor anser ikke vi Biosen som en verdig rival. Det er synd å si det. Og jeg trodde aldri jeg måtte si det. Kjære Strinda. Kjære Adolf Øyen. Dere vil bli savnet. Av jord er dere kommet. Av jord skal dere bli.
Må deres minne hedres. Og må dere hvile i fred. Takk for meg.